Takk for invitasjonen om å være med på jubileet, og for å følge opp Arne, så skal dere få litt psykologisk kapital nå. En liten justering, det heter ikke emosjonsregulering, det heter emosjonsintegrering, og nå skal dere få lære forskjellen på det. Hvis jeg får den der PowerPointen til å gå som man skal. Og dette med at følelser må integreres med hvordan vi tenker, det er veldig sentralt. Både for personlig styrke generelt, og for forståelse av psykiske forstyrrelser. Det handler på et bredt nivå om at hjernen ikke snakker ordentlig med seg selv. Det vil si de følelsesmessige signalene vi får hele tiden, de blir ikke integrert med hvordan vi tenker. Og så drar de her systemene oss litt i forskjellig retning, som gjør at vi blir uklare, mangler retning og orientering i tilværelsen, og så videre. Og så er det også en annen ting. Når det gjelder psykoterapiforskning, så vet vi jo etter mange års forskning at psykologisk behandling virker på en rekke tilstander. Men hvordan virker det? Det er der liksom forskningsutfordringen er i dag. Hvordan oppstår endring? Og jeg har tenkt å vise dere at endring er vanligvis ikke noe som skjer dramatisk og med store, sterke effekt og så videre. Det skjer gjennom små, gjentatte refokuseringer og utvidelse av oppmerksomheten. Der er forskningsgruppen vår. Og som dere ser, min gamle veileder, Anna von der Lippe, hun veiledet meg på hovedoppgaven, på doktorgraden, og den yngste i teamet vårt er en psykologistudent. Så vi driver med behandlingsforskning, og det spenner over flere generasjoner. Og det å gjøre en behandlingsstudie tar veldig mange år å gjennomføre. Så vi trenger godt mannskap. Hva er følelser? Affektsystemet, som vi også kaller det. Et medfødt signal- og motivasjonssystem. Før vi utvikler evnen til å snakke og få språk, så kommuniserer vi med følelser. Det har dere sett når dere snakker med spedbarn. Også med dyr. Og følelser går lynraskt. Fortere enn tanken. Disse signalene. Jeg skal vise dere noen eksempler på det. Men dette er et medfødt system, så alle har følelser. Men hvor godt følelser integreres, hvor tydelig de oppleves, det varierer veldig fra individ til individ. Og vi tenker at vi trenger hjelp fra omgivelsene til å gyldiggjøre følelsesmessige opplevelser, slik at vi selv kan begynne å tro på og stole på at det vi opplever har verdi. Vi har et begrep som vi kaller for representasjonsdannelse. Altså når vi opplever noen ting, så danner vi oss bilder mentalt av det som skjer. Og her ser dere et eksempel. Hvis vi ser på vi går på en sti, vi hører det rasler i buskene, og så ser vi en slange. Og det første vi gjør, når det signalet kommer til et sted som heter visuell talamus, så danner vi et grovt bilde av dette her. Og så sendes det fra visuell talamus meldinger ned til amygdala, og så går det direkte ned til muskulær aktivering og hjerteraten. Og det skjer ca. 0,33 millisekunder fortere enn det tar å se tydelig hva det er for noe. Sånn at følelsesignalet kommer før det visuelle inntrykket litt. Og det er derfor vi antagelig har den opplevelsen at følelser er noe som hender med oss. Vi kan ikke bestemme oss for hva slags følelser vi skal ha. Det hender med oss. Og det handler om hurtigheten i det signalet. Og så er det jo det at ved mange følelsesmessige opplevelser så er det lett å begynne å unngå ubehaget før en danner seg et ordentlig bilde av hva som har skjedd. Og det kaller vi for mental representasjon. Og poenget mitt nå er å prøve å si veldig kort her at når følelsene er dårlig integrert med disse bildene vi danner, ikke bare av slanger, men av oss selv og andre primært, så har vi problemet på gang. Og den som har godt integrert følelsesmessig opplevelse med disse bildene vi har av oss selv og andre, har rett og slett en sterkere personlighet. Vi skal komme tilbake. Nå skal jeg vise et system vi bruker for å klassifisere representasjon i 6 nivåer. Og det er disse nivåene vi sitter og ser på når vi er terapeuter. Så følger vi med på hvordan representerer pasienten opplevelsene? Og det bestemmer hva slags intervensjon vi skal gjøre når vi gjør behandlingen.
Det mest grunnleggende nivået kalles for et scenisk nivå. Og da snakker folk om hva som skjer. Ja, så kom jeg dit, og så kom den. Hvem var med? Og noen er veldig uklare på å fortelle hva som har skjedd. Da kan du tydeliggjøre det. For eksempel hvis du har mye skam, så vil du begynne å røyklegge scenen. Da er du liksom litt redd for å være konkret og alminnelig. Det neste er språklig. Har du språk på følelsen i scenen? Det er alltid følelser der. Og så trodde man jo før i tiden at det var nok å ha språk på følelsen. Hvis du har språk på det, så var det integrert. Men det viser seg å ikke være riktig. I tillegg så må du integrere den, og da har vi fire funksjoner som er sentrale. Det er jo hvor oppmerksom er du på den og den følelsen. Hvordan kjenner du at du er interessert og ivrig, for eksempel? Hvordan vet du det? Hvordan vet du at du er trist og lei deg? Hvordan vet du at du er redd? Det er oppmerksomhetsfunksjonen, og det kan du kjenne kroppslig og mentalt. Det neste er jo at følelsen starter en bevegelse i deg, og den kroppen vår tåler alle affektbevegelsen. Emosjon, det betyr å være beveget. Og i den bevegelsen ligger det en signalverdi. Og samtidig motiverer den bevegelsen oss for å handle adekvat. Så når du blir redd, så skvetter du inn i en beredskap til å reagere fort. Okay? Når du blir trist, så vil den følelsen hjelpe deg til å slippe taket i noe du for eksempel... Ja, et tap, opplevelsen av et tap, en sorg, et nederlag, så sørger du deg gjennom det. Og hvis ikke du kan tåle å la den følelsen virke på deg, så vil du ikke komme i, da vil du sitte fast i det tapet mentalt, mye mer. Så all modning og omstilling forutsetter toleranse for egne følelser. Og så er det å kunne vise andre, vedstå seg uttrykket, innrømme at du er redd, trist, lei deg, sint, og så videre. Å være nyansert og tydelig på det. Da blir du forstått, da får du gjensvar. Og så er det artikulering, og så setter begrep på følelsen. At du kan fortelle folk med ord hvordan du har det. Det hjelper veldig godt mange ganger. Så disse fire funksjonene, de er veldig sentrale når det gjelder affektintegrasjon. Dette er noe vi jobber med. Jeg skal vise dere eksempler fra en tekst i terapi, hvordan dette her skjer på mikroplanet. Det neste er det vi kaller for skriptmønster. Det er dette maladaptive, uhensiktsmessige vanemønstre som ligger i den psykiske forstyrrelsen. Jeg skal vise dere et eksempel på en mann som har en depresjon, hvordan skriptet hans er. Men vi danner altså en rekke mentale vaner, og så kanskje de var hensiktsmessige der de ble dannet, men når vi tar de med oss, hvis du for eksempel, ja, du når aldri frem til faren din, sånn som han pasienten jeg skal bruke her senere som eksempel. Det er klart, du gidder ikke å springe og skalle i fjellveggen om igjen og om igjen. Du gir opp til slutt. Det nytter ikke med han. Jeg når han ikke. Han er ikke interessert i å følge meg opp, og så videre. Det kan være en skjebne. Så det mønstret er jo hensiktsmessig i den konteksten. Men hvis jeg gir opp i forhold til kjæresten min, vennene mine, arbeidsgiveren min, hvis jeg har med meg det mønstret for hver gang noe blir vanskelig, så er det klart at det ikke er hensiktsmessig. Og det er akkurat det som skjer når det gjelder psykiske lidelser. Så hvordan klarer vi å bryte den koden? Okay? Det neste nivået, det kaller vi for... Ja, dette bildet vi danner oss av oss selv og andre. Og den formative konteksten dette skriptet ble laget i. Og da vil jeg si det kort. Det som er vanlig er at når man er ung, så idealiserer man... Og man devaluerer foreldrene sine ganske kraftig. Det er ikke så lett å hoppe ned av fanget og klare seg selv og skaffe seg omgangskrets på et mer sånn intimt, nært plan. Og i den fasen så ser vi det som en modningsprosess at man desillusjoneres. Du ser lys og skygge hos dine foreldre som du ikke så før. Svakhet hos min far som jeg ikke så tidligere, for eksempel. Det betyr ikke at du blir mindre glad i disse personene. Det betyr bare at du får et tydeligere bilde av det. Og at bildet stemmer mer med de følelsene du har i forhold til den personen. Altså henger psyken din sammen bedre. Hvis du har et unyansert bilde av andre om å gå og heise opp andre eller devaluere de, så har du antagelig et unyansert integrasjon av følelser i forhold til akkurat det prosjektet. Ok, det er femte nivået, og så kommer det siste. Det er jo noe som heter å slenge seg i lianene. Vi må jo ekspandere.
Alle mennesker liker utvikling. Og til og med vi gamlinger liker å være i utvikling, helt inn i terminalen. Så behovet for å være i utvikling, det har vi alle. Og det er, kan jo si, er veldig belønnende å jobbe som psykolog og se på alle menneskene som er knust, og som reiser seg og står på sine egne bein og blir seg selv igjen. Det er fenomenalt flott å se. Så overskridelse, at man søker utfordring, det er veldig sentralt. Ok, nå har jeg forklart systemet kort. Så kommer det et bilde av teori om endring, hvis vi får den der med oss. Ja, nei, det kommer lys her nå. Ser dere disse solene som kommer opp? Det er noe ment å være litt morsom illustrasjon på. Når det er lys i alle de etasjene der, så finner du fram. Og hvis det er mørkt på de representasjonsområdene, så roter du deg fort bort. Ja, 2 minutter. Oi. Ok, da hopper vi over teori om endring. Jeg skal vise dere det første eksempelet på en endring som skjer på mikroplanet. Her har du skriptet. Han kjenner seg resignert, oppgitt, blir taus, fjern, trekker seg. Og i midten er det en masse følelser som han ikke opplever tydelig. Det vet han ikke om selv, men det har vi funnet ut i intervjuer med han. Nå skal vi se på dialogen. Helt til å begynne med i timen skal vi se på mikroplanet, hvordan disse nivåene viser seg. Hvordan er det med å tenke på de tingene vi snakker om her? Får du noe tid til det innimellom? Ja, så kommer han inn på det. Det er ulike følelser jeg har, og jeg greier liksom ikke å ta tak i det. Og noe får jeg tak i, men det er mye jeg ikke identifiserer. Ok, sier terapeuten. Det er på nivå 2. Navn på følelse. Du syns kanskje du kunne... Hva er det du får frem da? Tydelig. Det jeg kjenner veldig på, det er et savn. En følelse jeg ikke har hatt. Jeg vet egentlig ikke hva en far er. Ok, følelse, savn er navn på følelse knyttet til far. 2. Så går terapeuten på det neste nivået, for han ser at det er... Følelsen er benevnt. Så sier han, hvordan kjenner du det savnet? Det er oppmerksomhetsspørsmålet. 3-1. Skal vi se. Så svarer han, jeg skulle nok ønske at jeg hadde hatt en som kunne ha vist litt interesse for min utvikling. Han svarer på hva han savner, ikke hvordan han kjenner det savnet. Ok, det er objektet for savnet, ikke følelsen. Det er nivå 1. Ok, terapeuten ser det. Pasienten går videre på nivå 2. Det var ikke trygghet som var der. Begynner han å få tak i følelse igjen. Okay? Det du savner er at han viser deg interesse og følger med. Terapeuten kobler han inn på den følelsen som han glippet med i sted. Og så sier han, ja, jeg synes det er rart. Denne mannen er litt over 40 år. Han synes det er litt merkelig å komme og fortelle en terapeut at han savner en far, og så videre. Så bekrefter terapeuten det grunnleggende behov at noen følger med og er interessert og bryr seg om det. Det savner du, og så videre. Ja, ser du det mer for deg, eller kjenner du også følelsesmessig? Da går terapeuten på 3-1 på nytt, oppmerksomhet. Og nå svarer pasienten på samme nivå, det ser dere på PowerPoint. Kanskje ikke at jeg kjenner det så mye. Hvis jeg kjenner noe, så er det på en måte mer en sånn tomhetsfølelse. En sånn, ja, jeg kjenner oppgitthet i forhold til det. Og den opplevelsen er ikke veldig klar, men nå er oppmerksomheten på hvordan han kjenner følelsen. Jeg har masse PowerPoint som viser disse nivåene, hvordan du kan gå og jobbe med toleranse for følelser. Det kommer aversive følelser inn, så sperrer han fra å oppleve denne tristheten. Det blir han veldig overrasket over, for han har sterk forakt overfor faren sin. Så han får nesten litt bakoversveis når han opplever det, og så videre. Men når den blir integrert, den følelsen, så kommer tristheten frem, og så i løpet av en 16 timers terapi, så har han fått et integrert forhold til tristhet. Jeg kan vise det veldig kort som et sånt utsnitt her. Jeg tror det blir det vi kanskje rekker, ikke sant, Kjetil? Mm. Sånn. Vi ser at det som til å begynne med opplevdes som tomhet og oppgitthet når han kom i den tredje timen, så blir det en aktiv, nesten blodrød smerte, og han tror at han blir helt satt ut av denne tristheten når han først begynner å oppleve den. Og i 10. time så kaller han det for en hjertesukk understrøm. Han har mye glede, men små bagateller kan starte dette mønstret av selvoppgitthet som han har vært et offer for tidligere. Og først i 16. time da, så sier han, jeg har ikke sørget sånn over tingene før. Det er vondt å gå inn i det, men det er godt også. Jeg kan nesten ta og føle på det, akkurat det vonde. Jeg kjenner det tydeligere. Det er mye greiere å forholde seg til det. Og det er jo poenget. Følelsene er adaptive. De hjelper oss. Og til og med tristhet kan være godt å kjenne noen gang.
Ja. Så bare for å si etter slutt, sånne små endringer som jeg har vist dere i dialogen, som vi trener oss opp i å se, når pasienter gjør dette mange ganger i terapien, så skjer det en prosedural læring. Ikke bare en noe forstått læring, men de har lært seg å flytte oppmerksomheten, tåle følelsene, justere bildene av seg selv, og representere seg selv ut av det. Og kan du det, så har du fått mental kapital, Arne Holte. Ja. Takk for meg.